Ja, nå står jeg oppe i Skjervøy, og nå står på gamle Granvindsbanetraseen. Det er jo ikke akkurat Granvindstoget som kommer da, men det er nesten en moderne form for Granvindsbane. Så da ser jeg oppover og ser ned på veien her. Det er jo en litt spesiell vinkel det her da. Så nå ser vi rett nedover dalen da.